Hei, i denne videoen her så er det på tide å bytte bremseskiver og klosser bak på bilen. Dette er da, som du ser i beskrivelsen sikkert også, Ioniq 2019-modell fra oktober. Så nå har jeg skiftet på den ene siden. Har alt verktøy klart. Så tenkte jeg kan vise hvordan jeg bytter bremsene. Sånn, det første jeg gjør er å ha på litt VD40, og det er på de skruene her som skal av, og rundt der. Sånn, da har vi tatt av de skruene, og vi er klart å ta av håndbrekket. Hvis bilen har fått oppdateringer som gjør at han automatisk setter på håndbrekket. Så om man starter bilen, slår av håndbrekket, så tar vi av pluggen, og så skrur av igjen bilen. Men denne bilen har ikke det, så jeg bare skrur av håndbrekket. Og med det så kan vi ta av kontakten. Vi ser at vi får den rundt, henger litt. Men da er neste steg. Vi tar av de to skruene på baksiden. Det er to slike som er bak der. Med det så er bremsekaliperen løs. Pass på å være snill med slangen, at den ikke blir knekk på, så det blir noe skade på den. Så, bytte kameravinkel. Så tar vi av de her. Sånne fjærer. Greit å ha et lite skrujern å lirke med. Så tar vi ut klossene. Det neste vi skal ha av er de to skruene på baksiden som holder den kloa. Det er neste. Så, om jeg har fått den løs, så bytter jeg til litt mindre. De to, litt lange, tar litt tid å skru ut. Så nå kan vi ta av den. Så er det da, som alltid, spennende om denne vil av. Nei, den vil jo ikke av uten kamp. Da kunne jeg brukt en sånn terst og skru den ut. Jeg har en sånn en, men han er jaggu for tjukk, så jeg kommer ikke på baksiden av den plata der. Så da er nest beste løsningen, det er hammer. Hørselvern er greit å ha hvis man skal slå. Her bør vi få vekk i hvert fall løs rust. Så det er greit å smøre på et eller annet. Jeg velger å bruke samme som jeg bruker på glideflatene, aluminiumspasta. Ikke få det på boltene da. For boltene skal jo ikke smøres. Nye skiver
er smørt inn med noe olje. Så her bruker jeg litt bremserens. Det kan kjøpes som navnet bremserens, eller du kan kjøpe blåsprit. Og mens denne er løs, så tar vi litt service av den. Så tar man ut disse glideboltene, så vi får rengjort de. Jeg tar ut den gummipakningen også. Så rengjør vi glideflatene. Sånn, da er glideflatene rengjort der. Og da tenker jeg at jeg setter den tilbake igjen. Så bruker jeg nå momentnøkkel til å skru til det siste. Jeg vet faktisk ikke hva som er spekken på de her, men jeg tenker en rundt 100. Da rengjør vi de glideflatene. Sånn. Og på de sprayer aluminiumspasta. Sånn. Og så setter jeg den på. Tørk bort hvis man er uheldig. Sjekk at den ikke tar bort i skiva er også viktig. Samme igjen. Ingenting tar borti. Så er det de glideboltene. De bør også rengjøres. Så må jeg sjekke tilstand at disse er hele. Ikke noe hull på den. Ha på sånn cirka slik. Kanskje det var litt for mye, men ikke ha på for mye, for da spretter den nesten ut igjen. Pass på at den da henger fast i glidebolten, sånn at pakningen følger etter. Så gjør jeg det samme med klossene. Har på litt aluminiumspasta her også, som glidemiddel. Sånn. Tørk bort hvis du får det på klossen. Og da er det den med bremsevarsling her, altså varsler når det blir lite. Den skal på innsida. Sånn, sammen med den andre klossen, og på plass med den. Sånn, og for å få plass til bremseklossene nå, så må vi få stempelet tilbake. Og med elektrisk håndbrekk, så kan jeg ikke bruke en presse og bare presse den tilbake. Vi må skru tilbake med motoren. Da er det to muligheter. Det ene er å sette strøm inn på egen hånd, inn på motoren. Eller man kan bruke diagnoseutstyr og koble seg på ODB2-kontakten og be den om å skru tilbake. Det er ikke diagnoseutstyr. Men litt ledninger, satt på en sikring for sikkerhets skyld, og for enkelhets skyld så bare tar jeg startboosteren, som da gir 12 volt. Så skal vi koble oss på og kjøre motoren tilbake. For å unngå kortslutninger da, så har jeg på den ene teipa rundt, sånn at det ikke blir kontakt mellom pluss og minus.
Så er det en ledning her, uten sikring. Sånn, da kobler den ene på minus. Og så skal den som er nærmest toppen her da, den skal ha pluss for å gå tilbake. Og så begynner han å spinne, gå rundt. Jeg tror han da egentlig er helt tilbake, så vi stopper der. Og så trykker jeg på den andre siden, så trykker jeg litt forsiktig inn her. Det går helt fint å gjøre det for hånd. Så tar vi av disse. Jeg har for øvrig hørt rykte om at du også kan kjøre dette med et 9 volts batteri, man vil det. Så da er den klar. Da er det en ting man må huske før man setter den tilbake, og det er å sette på de 2 klipsene på baksiden her. Det er vel noe fjærfunksjon, at den skal fjære utover, så den er viktig å ha på. Det gjør nok at det blir mindre slitasje, at den får klossene fra hverandre igjen. Så da setter vi tilbake igjen kaliperen. Sånn. Så er det de 2 boltene som skal inn bak her. Så om ikke jeg sa det tidligere, så er det 14 millimeter som er bak her. Det samme med de 2 til kloa også. Så setter vi på igjen kontakten, og med det er vi i mål. Den er nå klart å sette på igjen hjulet. Ja, jobba utført. Enkelt og greit vil jeg påstå. Det er ikke veldig vanskelig. Har du litt verktøy og litt mekanisk erfaring, så kan du lett fikse dette. Litt ekstra utfordring med motoren. Du kan gjøre som et 9 volts batteri også, har jeg hørt. Jeg gikk for den enkle løsningen, en startbooster. Har du 12 volts batteri eller et eller annet ligger nå, så kan du gjøre det på samme prinsippet. Ha gjerne på en sikring, da, så er du sikker. I tilfelle du bommer, så slipper du at det blir noen store gnister. Men med det, så tror jeg sier takk for at du så på. Ha det bra.